Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og i dag så er det mat på mandag. Og i dag så skal vi lage en spekeskinke og brisalat. Det er 1. januar i dag, og vi fortsetter som vi har gjort det siste året med mat på mandag-videoer. Og vi tenkte vi skulle starte det nye året med en salat. Fordi vi vet alle nyttårsforsettet som 90% av befolkningen har, og det er etter nyttår så skal jeg trene og jeg skal være flink til å spise sånn. Og så holder det ut i januar. Og så er det sånn, hvor er tacoen? Vi skal i hvert fall, vi begynner året optimistisk, sånn som alle andre, så vi begynner med en salat. Og det du trenger, det er spinat, søtpaprika, cherrytomater, brie, druer, balsamicoeddik, pinjekjerner og spekeskinke. Vi begynner med å kutte opp spinaten litt, fordi disse bladene er usedvanlig store. Så bare for å få de litt mindre og kunne blande salaten litt bedre, så bare grovhakker vi så mye spinat som vi skal bruke. De som bare blir stilker kan man godt ta bort. Jeg deler druer i to, og så deler jeg cherrytomatene i fire, bare for at jeg vil ha det i ganske små biter. Jeg skjærer opp søtpaprikaen i ringer eller i biter, kommer an på hvordan du vil ha det. Jeg har strimlet spekeskinka som jeg nå bare skal strø over, og jeg passer på å ta det fra hverandre sånn at det ikke detter mange strimler på samme sted. Jeg skjærer også opp brien i passe store biter, som jeg også da skal strø over salaten. Så strør vi over pinjekjerner, og helt til sist så tar vi over litt balsamicoeddik som dressingen. Det var salaten vår. Den ser fantastisk nydelig ut, så nå gleder jeg meg masse til å spise den. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere vil ha flere typer videoer sånn som dette, så si fra kommentaren under, så skal vi gjøre så godt vi kan. Og så snakkes vi. Ha det!